Kompendiet. Der er det altså i faget SCM 200, innføring i supply chain management. Er det et fag dere har nå, eller et fag dere skal ha senere? Er dere så opp med hånda dem som har det faget? Åja, det er en hel gjeng. Lærer man blant annet om lagerstyring. Man lærer at det koster penger å ha vare på lager. Den totale kostnaden, total cost, som funksjon av Q per år, forbundet med investerings- og bestillingskostnader, er... Og her en ny notasjon igjen, total cost, men det lar oss ikke vippe av pinnen av, for det her jo bare engelsk, cost. Og her det ikke x, men det q for quantity. Vi lar oss heller ikke lure av det. Og det d gange c pluss q halve gange h pluss d delt på q gange s. Og den formelen her tror jeg skal sette en ramme rundt. Hvor... D er like etterspørsel. Etterspørsel per år. Enten skriver per år eller en skråstrekk år, sånn som dette her. C er enhetspris. Pris, og så skriver jeg at H er like I gange C. Og I er lagerrente. Og så skriver jeg bare helt nederst her. S er like kostnad per ordre. Kostnad per ordre. Og det vi ser her, det da at vi må prøve å tolke kostnadene. Så dette her, det etterspørsel per år, gange enhetsprisen til det produktet vi snakker om her. Og så ser vi på Q her. Og dette leddet her, skal vi se når vi har litt dårlig plass her da, så vi må kanskje skrive litt sånn, der. La oss se litt på det der nå, og hva er tolkningen av dette. Dette her er lagerkostnad. Kostnad. Og det der andre leddet her, det grønne, det er like ordrekostnad. Og det jeg har lyst til, det at dere skal se litt på disse uttrykkene der, og se om de rimelig, og få en feeling med hvorfor de er som de er. Og la oss se på det første. Dette er lagerkostnad. Og det er også sånn at Q, det er da antall enheter vi har på lager. Og da spør jeg spørsmålet. Når vi har, når Q øker, og vi får mye på lager, vil da lagerkostnaden øke eller minke? Når Q øker. Når vi har mer på lager og mye på lager, vil da lagerkostnaden øke eller minke? Øke. Det vil øke, ja. Sjekk at hva slags ledd er dette her? Hvilke type funksjon er akkurat dette leddet? Første, andre, tredje, rasjonal, brøkk, eller hva du snakker om? Hva slags funksjon er dette her? Linjær, ja. Hvis vi skriver dette her. F av x er lik a gange x pluss b, så vet alle at denne linjær er rett linje. Hvis vi skriver det her da, f av q er lik a gange q pluss b. Eller hvis vi skriver det her, f av q er lik h halve gange q pluss b. Fortsatt linjært. Så det er liksom rimelig at jo mer vi har på lager, jo større blir dette leddet der. Men her da, hva slags type funksjon er dette her? Er dette en førstegradsligning, eller andregradsligning, eller rett linje, eller hva er det for noe av dette her?
Dette her en brøkk eller en rasjonal funksjon, der det øverste bare konstanta, D og S, det bare konstanta, mens variabelen Q nederst her, så dette her en rasjonal funksjon. Eller en såkalt også invers funksjon. For det her om du vil, du kan også skrive en her på formen kanskje D, oi sånn, D delt på Q gange S, det kan vi skrive sånn, D gange S gange Q i minus første. En invers funksjon om vi vil, for det å putte tingene i kjelleren, det jo samme som å skrive Q oppøyd i minus første. Og da spør jeg neste spørsmål. Når Q øker, hva skjer med ordrekostnaden per enhet da? Ordrekostnaden er den her. Når Q øker, vil dette grønne leddet her øke eller minke når Q øker? Det vil minke, ja. Og da spør jeg spørsmålet, er det rimelig? For det vi har da, vi har en kostnad forbundet med det, bare det å opprette en bestilling har en kostnad. Og det som den her fungerer, det da at når vi gjør store bestillinger, altså hvis Q et veldig stort tall, hvis vi bestiller 1000 enheter eller 10.000 enheter, det kan være stort i en del sammenhenger, så betyr det at da blir dette ordrekostnaden liten. Og stemmer det med intuisjonen, deres, at når vi gjør store bestillinger, så får vi også liten ordrekostnad. Altså kostnad per ordre. For S-en her, det jo kostnad per ordre. Og hvis vi da gjør kjempestore innkjøp, sånn som de gjør jo det, så store kjedene, men derfor de får det så billig, at de tar kjempeinnkjøp. Det jo flere grunner til de får det billig, men også det her. Men hvis du gjør da bare ett, hvis du gjør bare ett innkjøp, eller en enhet, så blir det en stor kostnad. Så det betyr at den her, den blir større og større når Q øker, mens den blir mindre og mindre når Q øker. Det betyr at disse to ledda her, de trekker i hver sin retning. Og derfor, siden de trekker i hver sin retning, da vil det være et optimum et eller annet sted på midten. Og det dette optimumet, et eller annet sted på midten, vi skal finne et eksplisitt analytisk, det vil si bokstavuttrykk for. Så la oss gjøre det og gå på side 160. Skal vi bare få oppgitt en del tall først. De burde jeg kanskje satt litt senere, men vi tar akkurat bare tallene først, og så skal vi gjøre oppgaven etterpå. Anta at du innkjøpsansvarlig for Oshaug Metall AS. I den sammenheng skal du gjøre innkjøp av metall som råvare til de støpte emnet for propellkomponenter som Oshaug Metall fremstiller. En typisk pris for metalltypen som Oshaug har er 29 kroner kiloen. Anta at Oshaug trenger 730 kilo per år. Og at lagerrenta, antar vi, er 15%, og kostnaden per ordre er 450 kroner. Og da skal vi i det første her plotte TC som funksjon av Q i et begrenset intervall. Så la oss starte med det. Det aller første, der ser vi Oshaug Metall. Så la oss gjøre det aller først. Og for å plotte en sånn funksjon som dette her, og den jo en god kombinasjon av et konstant ledd, lineært ledd og et invers ledd, da vi nødt til å plotte ganske mange verdier i verditabellen. Og vi har fått litt hjelp for det at vi blir bedt om å starte på 100 og slutte på 1002. Det altså antall enheter som vi ble bedt om å plotte. Og når vi har gjort det, da får vi en sånn graf.
løsning. Og da ser vi her nå at vi plotter TC her oppe som funksjon av Q, altså det Q her nede. Så det vi gjør da på oppgave A, nå bare tegner jeg en sånn prinsippskisse her altså, på tavla. Sånn her, da ser vi at det her er total cost som funksjon av Q, og der er det Q her nå. Det behøver ikke å være x selvfølgelig, her er det Q for quantity, altså antall sånne enheter med propellkomponenter vi har på lager. Og her ser vi at hvis vi ønsker selvfølgelig at her en kostnad, og den ønsker vi så liten som mulig, da ser vi bare av grafen at den Q-en her, som ofte kalles Q-stjerne, hva kaller vi her da? Ja, det er cirka 390. Det er altså antall kilo per år, per ordre. Så det her betyr at det kan jeg faktisk skrive som en tilleggskommentar faktisk på denne figuren der. Så hvis vi kan slå opp da på side 162, så kan vi skrive på det på figuren. Hva det her betyr. Og det her betyr at Osaimetall har minst mulig kostnader, lager- og investeringskostnader, dersom de bestiller ca. 390 kilo spesialmetall per ordre. Altså, TC er lik TC min, det er liksom kortnotasjon, at totalkostnaden er minimum, dersom Osaimetall bestiller 390 kilo per ordre. Og det her kan vi gjerne skrive en pil ned til den karen her. Det er det dette betyr. For det jeg kanskje vil skrive her, det er at Q-en her er lik antall kilo som bestilles per ordre. Antall kilo metall per ordre. Så det er det som er Q-en her, hvor mange kilo metall skal vi bestille per ordre. Når vi vet at vi trenger i dette tilfellet 790, tror jeg da, 730 kilo i året, så ser vi her at bare grafisk, skal vi regne på det etterpå, at det er lurest å bestille ikke alltid en puffonsmell, men bare ta 390 kilo i gangen. Og da, hva er den tilhørende lagerkostnaden da? Jo, da setter vi inn her og leser av det der nå, for det betyr jo at T total cost når Q-en stjerne er lik 390. Det er dette punktet her. Og det er tilnærmet lik 22.860 kroner. Og vi bruker ikke benevning her i oppgaven, så... Eller gjør vi det? Jo, det gjør vi vel faktisk, så det blir nok. Så det betyr at dette her, det er jo y-aksen, og her har vi kostnaden. Så det betyr at den kostnaden vi har når Q-en ligger 390, det er den kostnaden. Hvis vi har hatt noe mindre, for eksempel her nede, her er kanskje Q-en lik 100, jeg vet ikke. Da har vi hatt en større kostnad, så det har ikke vært så lurt å ha så små bestillinger.
Deretter blir vi bedt om å plotte på figuren. Så skal vi plotte to ting. Vi skal plotte bare den der for seg selv. Her er lagerkostnaden. Vi skal plotte bare denne for seg selv som en egen graf, men på samme figur. Og vi skal plotte bare denne her for seg selv og se hvordan den er. Så la oss gjøre det. Her plott bare lagerkostnaden, det rødleddet, og plott bare ordrekostnaden i en og samme figur. Så hvis vi gjør det, da får vi den figuren her. Og igjen så må vi tegne verditabell. Men la oss se om dette her er rimelig og fornuftig. Skal vi se, 175. La oss først se på den røde linja. Greier dere å se og forklare hvorfor den der er rimelig, hvorfor den går som den er? Den røde linja. Hvilken type funksjon er det? Den røde linja, hvilken type funksjon er det? Det er lineær, ja. Og da, og hva er b-en der, i vårt tilfelle, for den røde linja? Den er null, ja. Så det betyr, da går den gjennom origo her. Og stigningstallet da, hva er stigningstallet til den røde linja? Ikke i tall, men bare med bokstaver og litt tall. Hva er stigningstallet til den røde? Jeg tror jeg hører riktig, men det var litt lavt. Ja, H over 2, ja, eller H halve. Fordi at, her skrev jeg det, ja. Det som står her, er jo H halve. Men er det det samme som står her, da? Ja, det er det. Fordi at jeg kan gjerne skrive den her, den formen her, F av Q, så kan jeg bare bytte om disse her, for 7 ganger 3 er samme som 3 ganger 7. Så om vi satt H-en der nede på, og Q-en der, og så bytte om rekkefølgen, spiller ikke noen rolle. Så når Q øker, så ser vi at da øker lagerkostnaden, sånn som vi har sagt, og det er jo rimelig og fornuftig. Jo mer vi har på lager, jo mer koster det å ha på lager, for vi har større lager, og det er mer driftskostnader, selvfølgelig. Så tar vi en blå. Det var kun denne delen som dreide seg kun om ordrekostnadene. Ordrekostnadene per ordre. Og hvis vi da har fryktelig stor bestilling, og Q-en øker, hva er da rimelig at ordrekostnaden blir da? Kostnaden per ordre. Når Q-en øker. Jeg tror det var rett. Mindre, ja. Helt riktig. Slik at kostnaden per ordre, altså ordrekostnaden, når vi har veldig store kvantum, så blir kostnaden per ordre mindre. Slik at da blir den mindre, men de skjer hverandre i et punkt. Og hvis dette er 300, og dette er 500, da ser vi at det her som står bakom her er 400, altså ca. 390. Er dette tilfeldigheten at minimum her er faktisk skjæringspunktet mellom disse to? Altså hvis vi tar den funksjonen her og bare legger dem sammen, da får den et minimum. Det minimumet her, det inntreffer tydeligvis ved skjæringspunktet mellom disse to. Det har vi jo sett, for her er det 390, og der er det 390. Og da har jeg lyst å spørre spørsmålet, er det her tilfeldigheter, eller er det ikke? Og dette her er faktisk en helt lik oppgave det vi gjorde i forrige time. Ja. Ja, er det tilfeldig, eller ikke? Hva tror du? Jeg mener at det ikke er tilfeldig, men det er tilsvarende. Ja,
Det är riktigt. Det är riktigt. Han säger att det är inte tillfälligt för att skärningspunkten där tillsvarar vinningsoptimum och det är riktigt. Det är helt riktigt det han säger, men nu ska vi begrunda det matematiskt för varför det är akkurat så som du säger. Det är helt rätt. Så låt oss pröva att göra det. Jag tränger bara lite extra tavleplats. Så vi vill ta bort den där. Och då gör vi uppgave F här och då ser vi. Då startar vi här. F total cost mean gör vi sånn som vi sa. När är det total cost mean inträffar? Nu är jag på uppgave F tror jag. Så hvis dere vill skriva ner det här så tror jag det står ja, i uppgave F här så att dere kan ha vara lite plats på sidan hvis dere vill skriva med egna ord eller dere kan skriva det på ja, jag tror det på 164. Men nu ska vi faktiskt kopiera det vi gjorde i förra timme. Totalkostnaden i minimum. Når, hva er betingelsen for at dette skal inntreffe? Det betyr hva er betingelsen for at vi skal være ved bunnpunktet her nå. 40. Att vi är på detta punkte. Vilken matematisk betingelse tillsvarar detta? Ja, derivert av funktionen är lik 0, säger hon, alltså att stigningstalet är lik 0. Det är flott i bunnen oavsett, så är det flott. Det betyder att en derivert är lik 0, men vilken funktion är det vi ska derivera och med hänsyn på vilken variabel? Det ett eller annat det ett eller annat pampan ska vara lik 0. Det är riktigt för stigningstalet är lik 0. Men vad ska stå här? Vad vi ska derivera med hänsyn på och vilken funktion är det vi ska betrakta? Ja, för det är ju TC vi snackar om. Och TC som vi snackar om, den har en och bara en variabel i detta tillfälle, nämligen Q. Så det betyder det här att en derivert är lik 0 och detta är betingelsen. Att betingelsen är lik 0, att en derivert är lik 0. Och då sätter vi in för den karen här då. In här. Och det är det samma som d gange c plus H halve gange Q pluss D gange S delt på Q. Nå har jeg bare satt inn for den her. I denna version så står det Q halve H. Man ser att favoritligningen vi ska till och säga är 7 gånger 3 som är 3 gånger 7. Så vet jag att då kan jag bara byta om räckeföljden på den här. Slik att jag vill hellre skriva det på den formen. Det är punkt 1. Men den karen här D gånger SQ det är ju samma som d gånger s gånger q i minus första. För det var satt en karn i källaren, det var samma som att ta upphöjd i minus 1. Alltså minus betyder putt den karn här, alltså variabeln i källaren. Därför så har jag lyst att skriva om med detta ut sista ledet. Och skriva det här som d gånger s gånger q i minus 1. Och så kan jag derivera. Och då tar jag led för led.
Det är nästan som att bruka filmetoden om du vill. Vi tar den operatorn här, för detta här är en operator. Det syns egentligen ett bra poäng som vi faktiskt kanske kan skriva på sida 164, att det där, om du vill, på sida 164, och det här är en operator. Så hvis dere vil, så kan dere skrive sånn, operator. Altså, en operator er ikke et tall. Og vi har deriverte operatorer, vi har integrasjonsoperatorer, og vi har mange typer operatorer. Og det er en ganske vanskelig business, og nå toucher vi litt innom det. For dette er en operator, en derivasjonsoperator. Og en operator er noe annet enn et tall. Da skal vi operere på den der. Og da er på en måte pilmetoden, for det, vi kan late som det står en gange her. Og da går den mot den, og så den mot den, og så videre. Og den til slutt der. Og når du kuderiverer denne, hva blir dette? Den går ut, ja. Altså blir det lik null. For det er jo ikke noe kuavhengighet. Så denne blir lik null. Så pilmetoden, den på den, og så kuderiverer vi den. Hva er det vi gjenstår med da? Kuderiverer dette leddet. Skal derivere den her med hensyn på Q? H halve, ja. Altså, det er bare koeffisienten foran som overlever, det er helt rett. Så det blir H halve. Pluss. Og så skal vi kuderivere en karen her. Hva får vi da? Vi skal kuderivere denne. Hvordan regel er det vi bruker da? F av x er lik a gange x I nt. Hva en derivert av denne? A, og så går n ned når vi deriverer. N gange x opphøyd I n minus 1. Denne trenger dere ikke ha I hodet, men det veldig lurt å ha den I hodet. Så slipper vi å slå opp hver gang. Hva blir en derivert av denne? Ja, det riktig, men jeg tror ikke dere hørte det. Så la meg si det samme som hun gjør. Først så det bare konstanten foran der. For det den annen der. Den blir uberørt. Så da må vi skrive det. D gange S. Og så skal vi ta det som står oppe der. Nilsen. Den har jo gått ned. Den har jo gått ned sånn. Og om man får Nilsen minus 1, så da får vi minus 1 med gange foran det vi nødde å ha. Og så det Q oppe I det. Nilsen vår, minus 1. Og det skulle være lik 0. Og grunnen til at det skal være lik 0, fordi at det flatt her nede. Og nå det nå vi kommer til det punktet der matematikeren sier, ja, nå det bare algebra resten. Det kan være litt vanskelig. Men likevel så har vi gjort det grove arbeidet her. Så det vi gjør nå, skal vi prøve å løse med hensyn på Q alene. Vi skal gjøre litt omskrivinger for å vise at det ikke var tilfellighet at disse grafene inntreffer skjæringspunktet ved samme sted. Så det jeg gjør, det å skrive om den her, for her blir det bare H halve. Pluss og minus gir minus. Og det her blir D gange S delt på Q oppe I de andre. Er lik 0. For her det jo bare Q I minus 1 minus 1. Og det jo Q I minus 2. Slik at da, når det Q I minus 2 her, så det bare å sette Q I andre I kjelleren. Så minusen oppi eksponenten her. Er det samme som flytter den ned.
Venstre side minus høyre side like 0, og så ganger den der på Q på begge sider. Så hvis du gjør det, så ganger jeg den her med Q. Jeg satte en strek sånn og ganger med Q. Da får jeg H halve ganger Q minus D ganger S delt på Q i andre ganger Q. Og 0 ganger Q er selvfølgelig 0. Og nå har vi kommet til kanselleringsøyeblikket. Den ene kuen der går mot den ene kuen der. Og så kan vi selvfølgelig flytte den på andre siden. Og når vi gjør det, så får vi H halve ganger Q. Flytter den over, så blir det lik D ganger S delt på Q. Nei, da, den spør deg om du får feil om å flytte det her først sånn, det er et fett. Det er veldig mye frihet av dere lov å gjøre, altså. Om du gjør rekkefølgen du gjør ting på, det er litt sånn dere bestemmer. Men det står hovedpoenget her. Nå vi kommer frem til dette. Er det noen som ser på at jeg har to strekker med dette svaret? Og det spørsmålet jeg spurte var, er det tilfeldigheter at disse to kurvene her, altså at denne her alene og denne her alene, at de skjærer hverandre akkurat når totalkostnaden er i bunnen her nå, for det skjer jo ved 390 ved begge to. Er det tilfeldigheter eller er det ikke? Og jeg løfter at dere skal svare på det med å bruke denne ligningen, for her ligger svaret. Er noen som kan forklare dette her? For det vi ønsker nå, det er å finne ut, er det tilfelligheter at bunnpunktet her ved 390 er sammenfallende med skjæringspunktet til hver enkelt av kurvene? 390 også her. Er det tilfelligheter, eller er det sånn generelt for en sånn kostnadsfunksjon? Kan dere svare på det spørsmålet og si hvorfor det her er bevis for det ene eller det andre? Hvorfor gir denne regningen her, denne og denne, svaret på spørsmålet, er det her tilfelligheter eller er det ikke? Hvorfor gir denne utregningen svaret på det spørsmålet? Er det tilfeldigheter, eller er det ikke? Ja. Det er riktig, men det var ingen som hørte det, så jeg kommer til å gjenta det hun sa. Så la oss starte, ja. Det er veldig bra sagt, med den her. Bunnpunktet her, som numerisk sett er 390, det er ikke så veldig farlig, men bunnpunktet her, det bestemmes. Bunnpunktet her bestemmes ved at den deriverte lik 0. Så dette her er betingelsen for at vi er i bunnpunktet på denne grafen. Når vi gjør dette betingelsen, og så gjør vi 2, 3, 4 regninger med algebra, da har vi funnet ut at dette her, og da kommer vi hit til slutt, da er dette her lik lagerkostnad. Og dette her, den andre, er ordrekostnad. Med andre ord, hvis vi skriver det her på norsk, så betyr jo det at lagerkostnad det her betyr jo at lagerkostnad for det som står på venstre side er
lik høyre side som er ordrekostnad. Og det betyr at dette her, dette er den Q-en og den sammenhengen Q-en må oppfylle for at vi skal være ved kostnadsminimum. Da må Q-en oppfylle dette. Med andre ord, lagerkostnad og ordrekostnad er lik. Og det at lagerkostnad og ordrekostnad er lik akkurat for den spesielle Q-en her, som vi ofte kaller Q-stjerne, eller også EOQ, det er den spesielle Q-en, i dette tilfellet her, så er det 390 da. Det er den spesielle Q-en som gjør at vi har minimum. Og den spesielle Q-en, det er også den Q-en som gjør at akkurat for den Q-en og ingen andre Q-a, 390, så er lagerkostnaden og ordrekostnaden lik. Det betyr at hvis vi plotter det her på ett og samme graf, så skal vi prøve på det i prinsipp. Hvis vi bare plotter den der, så vil den her gå noe sånn. Skal vi se, jeg må bare tenke meg om det er riktig akkurat det jeg skal til å gjøre nå. Så hvis vi tegner her på enda samme figur, så vil den her gå noe sånt. Og så vil den her, andre her, gå noe, jeg er litt usikker på hvordan den går akkurat, men jeg lurer på om den går noe sånt. Sånn som dette. Så det betyr at den grønne og den oransje, de krysser hverandre, akkurat i minimum, akkurat for 390. Så det er faktisk ikke tilfelligheter. Det eneste vi forutsatte er at kostnadsfunksjonen må være på denne formen. Og hvis kostnadsfunksjonen er på denne formen, da har vi vist at minimumspunktet, som gir minimum TC, akkurat der nede, det er jo den betingelsen her, at den deriverte lik null. Så denne betingelsen er akkurat det samme som denne betingelsen. Altså for akkurat den spesielle Q-en her, som har fått et eget navn. Altså EOQ, det er den ofte kalt Q-stjerne, eller sånn. I dette tilfellet så er det 390. Det kalles economic order quantity. Og la oss gjøre en bare liten, og da det betyr at lager- og ordrekostnaden er sammenfallende. La oss gjøre et lite steg til. Jeg vil løse den her med hensyn på Q alene. La oss ta det som det siste steget. Vi skal løse den her med hensyn på Q alene. Jeg vil ha alle Q-ene på den siden, og alt det andre på andre siden. Hva gjør jeg her da? Gange med Q, ja. Det er helt riktig, så da får jeg H halve gange Q er lik ds delt på Q, og så tar jeg og ganger med Q på begge sider, ganger med Q der, og ganger med Q der, da går den mot den, og så får jeg H halve gange Q i andre, er lik D gange S. Ok, og så tar jeg og ganger med 2 på begge sider, for å få vekk 2-eren, da ganger med 2 der, og da med ganger med 2 på den siden. Da får vi vekk den og den. Og så, hvis vi tar og deler på H da, for å få vekk den H-en der. Så deler jeg på H der. Og da deler jeg på H der. Da går den to mot hverandre. Og jeg står igjen da med Q i andre, er lik 2DSH.
Nå har jeg ku der, men hvis vi har ku muttersalene, ikke ku i andre, hva gjør jeg da? Hva gjør jeg for å få ku alene? Ja. Ja, kvadratrot. Så da tar jeg kvadratrot der, og så forsvinner den. Her har vi et eksplisitt uttrykk for ku. Det betyr ku alene. Er det noen som kan rekke opp hånda og fortelle meg hva betyr den kuen der? Ku, stjerne, også kalt EOQ om du vil. Kalles den her, eller ku, stjerne, optimale kuen. I tilfellet her så var det 390, men det kan være hva som helst i andre sammenhenger. Hva er dette her for noe? Hva er tolkningen av dette? Q-stjerne, det er det antallet hva for noe som pam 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 pam. Q-stjerne, hva er det? E og Q. Ja, det er riktig. Men la meg si det så alle hører det. Q stjerne, i det tilfellet her 390, da, det er ikke så farlig. Men Q stjerne, også kalt EOQ, det er det antallet ordre, eller kilo da, i tilfellet her, antallet kilo vi bør bestille per ordre for å minimere totalkostnaden på lager- og ordrekostnader. Så Q uttrykket her nå, det er det antallet vi bør bestille for å få minst mulig ordre og lagerkostnader. Så Q-stjerne her, det er det lureste antall enheter vi bør bestille per ordre for å få minst mulig enhetskostnader. I det tilfellet her med OSA-metall så var det 390 kilo per ordre. Men det er selvfølgelig avhengig av hva disse verdiene her er. Dersom vi går inn, for eksempel på oppgaven vår da, her nå, så ser du det her øverst at de har en sånn hyperlink. Så hvis vi trykker på en hyperlinken der, da blir vi kastet til Wikipedia. Og det her er kjendisformel nummer 1 i logistikksammenheng, Economic Order Quantity. Og her ser vi også, hvis vi bare blar litt ned, der har de forklart hva det her er for noe. Det her bruker de Q-stjerne, ser du. Som, oi, sånn. Her ser du de bruker Q-stjerne som notasjon. Men noen bruker også EOQ. Det er litt smak og behag. Også D for demand og så videre. Og her ser du en funksjon her som vi plottet. Da ser du at en litt annen farge da, men den grønne der, det er ja, det er ikke helt riktig den funksjonen der faktisk da. Det kommer an på tallene faktisk. Det kommer litt an på tallene. Kommer litt an på tallene, så jeg tror det blir sånn. Og så blir det sånn. Nei. Sånn. Der. Og sånn. For de behøver ikke å inntreffe akkurat på samme punktet, men skjæringspunktet er akkurat på 390, men det her nå trenger ikke være akkurat det samme. Fordi at vi har med dette leddet. Det var litt teknisk, vi trenger ikke bry oss om akkurat det. Men det som er hovedpoenget her, at denne figuren her, som er en verdenskjent figur, det ser at bunnpunktet her, 390, det inntreffer, og skjæringspunktet mellom disse her, inntreffer på samme punkt her nå, 390, selv om det ikke er i samme punkt på y-aksen. Classic model, trade-off between ordering and holding cost. Altså det er et kompromis mellom ordrekostnader og lagerkostnader, for de trekker i to forskjellige retninger, og det her er altså et kompromis som gir det best mulige valget. Og hvis vi ser her, kjenner vi igjen formelen her, TC,
Det här är från Wikipedia på internet, alltså samma notation som vi har här. Först så ser vi denna där. De har lite annan notation, C gånger D. Liten C, men vi har stor C, okej? Okay. Och så har du H halve Q. Det stämmer ju här också, men de har liten H istället för stor H, okej? Okay. VSQ. Ja, där de har S då är liksom orderkostnad, men där de har K för kostnad då. Det är rätt nog. Man så Q under i källaren. Och så ser vi det här vidare. Oj så. Att minimum är en derivert lik 0. Voilà. 2d och så brukte de k istället för s delt på h lille h istället för stora h då. Så den formeln där som står på Wikipedia och bara googla det här så får du samma formeln upp en gång till. Nu förstår vi hur den kommer ifrån. Så visst någon ger dock en formel där i handa och säger hur kommer den där ifrån? Vad är bakgrunden för den formeln där? Då kan någon svara ja. Det vet jag. Och inte nog med det, jag grejer att utleda hur du kommer fram till den också. Så då har vi utledat EOQ-formeln. Kanske den största kändisformeln som är innan logistik i alla fall en väldigt känd en. Så då i nästa timme så blir jag här samman med hjälpläraren och hjälper dere med övning 3.